Ja, og skal vi snakke litt om toppturssekken og hvordan jeg pakker den og hva jeg har med meg vinterstid på en dagstur til fjells. Og det jeg ønsker av en sekk er en del lommer hvor jeg lett kan komme til det aktuelle utstyret. Jeg ønsker en egen lomme for skredutstyret mitt, spade, søkestang. Og så vil jeg ha en sekk hvor jeg lett kan sette på skiene. Så liker jeg å ha en glidelåsinngang fra baksiden. Det gjør at hvis jeg har ski på sekken, så kan jeg legge ned sekken og lett komme til hovedrommet. Det som alltid er med i skisekken er jo spade og søkestang. Og det å kunne ha en egen lomme for det er veldig greit, synes jeg. Og det ligger for så vidt i sekken absolutt hele vinteren. Denne mottakeren hører jo med til skredutstyret, men den har jeg jo på kroppen. Når jeg kommer hjem fra skitur, så legger jeg som regel denne mottakeren i skisekken min igjen, slik at jeg vet hvor jeg har den neste gang. Kart og kompass er alltid med. Kompasset har jeg en sånn liten lomme på hoftebeltet, og kartmappa har jeg ofte på kroppen. Hvis jeg har den i sekken, så har jeg den lett tilgjengelig i en lomme. Vindsekk, førstehjelp, er også alltid med. Det ligger i bånd i hovedrommet, sammen med noen sånne her taustumper til å kunne bygge skikjelke hvis noen blir skadet, og enkle reparasjoner og sånne ting. Sportsteip, og i tillegg til førstehjelpsettet mitt, så har jeg alltid med litt ekstra smertestillende. Skarjern og feller settes jo ofte på skiene, begge deler. Lite repsett i tillegg til de her snorene og reimene. Sportsteip hjelper jo til mye. Her er en liten kniv og litt skruverktøy til bindinger og sånne ting. Noen litt stålveier og strips. Hodelykt, vinterstid, så er det nå både kanskje at man starter vel ikke alltid før det blir lyst, men i hvert fall hvis noe skulle skje, så blir det fort mørkt, og da synes jeg det er greit å ha en hodelykt. Ekstra batterier, hører med. Jeg er så heldig at jeg har hodelykta, og sender mottakeren bruker de samme batteriene, men ekstra batterier må man alltid ha med til sende mottakeren. En liten kikkert. Da har man mulighet til å se på snøen og se opp på fjellet, hvorvidt det har vært vind og sånne ting, og kanskje ha større sjanse for å treffe god snø. Fotoapparatet. Jeg har et ganske lite og enkelt kamera, som jeg stort sett legger i lommen på et eller annet tidspunkt. Skibriller. De er stort sett alltid med, i hvert fall hvis det er litt ruskete vær. I hvert fall på vårparten så har jeg med solbriller. Jeg har ikke alltid med det i januar-februar. Vannflaske. Jeg har ikke med noe mer enn en liter stort sett. Den pakker jeg inn i den ekstra primaloftjakka jeg har med meg. Så har jeg både isolasjon på den og jakke i ett. For ekstra votter, det er en størrelse stor. Det passer på de fleste som er med på turen og på meg hvis man skulle være uheldig å miste en vått eller handske eller trenge ekstra. Matpakke. Skal man ut i litt mer krevende terreng, så er stegjern og øks en del av utrustningen. På vårparten går vi en del skitur på bre, og da er det noe breutstyr med sele og tau og de tingene man trenger en del av det.